Ja. Ja, nå går det. Ok, da er vi klar. Da må dere følge med. Bare lukk ned Mac-ene. Det er viktig. Så nå har jeg et nytt prosjekt. Jeg har åpnet Premiere. Og så får jeg opp noen valg her. Så jeg kan jeg kalle prosjektet for. Nå velger jeg kalle det for Lisbeth. Men for dere så kan dere kalle for prosjektene. Jeg sier King Kong. Ja, eller King Kong. Hva dere vil. Og så kommer det opp et valg med veldig mange forskjellige, altså veldig mange valgmuligheter. Og det her er det som er formatene, for det her programmet kan jobbe med alt fra film til web, til om du tar opp med de her kameraene. Så det som vi skal jobbe med er DSLR, som står for Digital Single Lens Reflex, eller noe sånt, kamera, og vi jobber med 25 bilder per sekund. Så det ligger inni der, digital SLR. Så velger jeg det, og så deler man opp filmene sine i sekvenser, så nå skal jeg lage en sekvens, altså noe som består av flere enkeltklipp. Og man kan ha mange sekvenser inni et prosjekt, for eksempel hvis man jobber på en film og skal klippe den, så kan man klippe en versjon som man er fornøyd med på en dag, søndag, og så kommer man på jobb mandag, og så tenker man, ja, den er sikkert grei den versjonen jeg klippte i går, men jeg har lyst til å gjøre noen endringer. Og for at ikke den versjonen du skal har jobbet med før, skal bli ødelagt, så kan du lage en ny versjon. Så da tar du bare en kopi av den sekvensen, og så kan du gjøre hva du vil med den nye sekvensen, og så er den gamle fortsatt i orden. Så har du to versjoner av filmen. Eller la oss si at du bestemmer deg for å begynne å klippe slutten av filmen først, så kan du klippe den i en sekvens, så kan du klippe midten i en annen sekvens, så kan du klippe begynnelsen, så kan du sette de sammen til slutt til en film. Så man må ikke jobbe fra begynnelsen til slutt, man kan jobbe i sekvenser. Det er veldig vanlig. Så nå skal jeg bare lage en, så jeg kaller den også for Lisbeth. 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 Ok. Så kommer prosjektet opp her. Og her oppe så har vi det vinduet der vi ser den ferdige filmen. Her nede er tidslinja. Og der ser dere ligger flere lag, akkurat som i Photoshop. Der er det video 1, video 2, video 3, og så er det audio 1, audio 2, audio 3. Det fungerer like som i Photoshop, vi kan jobbe i forskjellige lag. For eksempel med musikk. Det er bestandig det øverste som vises. Og et videolag kan være at du har filmet noe, så lager du en gjennomsiktig fil i Photoshop med noe grafikk. Så kan du legge den oppå, så vises jo ikke det gjennomsiktige, men så vises bare grafikken. Da har du den på et eget lag, så kan jeg at du skal lage til. Eller at du skal lage en eksplosjon. Ja, så da jobber man i mange lag. Så det er akkurat som Photoshop, bare at du har et element til som er tida. Og her har vi, her legger alle klippene mine i mappe, eller i bare at de ligger sortert. Her jobber vi med forskjellige klipp. Og her nede så har vi effekter og overganger og sånne forskjellige ting. Så hvis jeg nå begynner med å importere de her klippene. Og det som er viktig nå er at dere ikke, når dere har importert klippene, så lagrer de ikke i Premiere. Det er bare en link til filen, så dere må ikke slette de originalfilen, eller flytte på de, for da finner ikke Premiere. Så det er veldig greit å ha system i mappen sine. Så nå vet jeg at jeg har lagt de i Dropbox, og at de ligger i Lisbeth Film. Så tar jeg alle de inn. Det eneste jeg har gjort nå er å ta de fra kamera. Og jeg filmer jo Lisbeth, så jeg vet ikke noe mer. Ok, så nå har han tatt inn filen. Så da kan jeg, da ser dere litt, jeg kan skifte navn på de her uten at jeg har noe save på originalfilen. Og jeg kan legge sånne her labels på de, jeg kan farge, gi de farge utifra, kan gi de en annen farge, skal vi se hvor det var. Label. Ja, du kan gi de forskjellige farger. Hvis du har noen filer du er kjempefornøyd med, og noen du ikke skal bruke, sånn, så kan du gi de forskjellige farger. Så her er det forskjellige, hvis jeg dobbeltklikker på et klipp, så kommer det opp i et vindu her. Og da kan jeg spille det av. Og så ser jeg akkurat Lisbeth sitter der og skriver. Så det er filmen min skal handle om Lisbeth. Og når jeg dobbeltklikker på et klipp, så ser dere at det kommer opp i et eget vindu. Og det er det vi kaller for kildevindu.
Og jeg bruker fem taster, som dere kan huske. Og det er space, altså mellomromstasten, og så er det J og L, og så er det I og O. Og hvis jeg, nå skal jeg bruke J og L, så hvis jeg trykker på L, så spiller han av fremover. Trykker på J, så spiller han av bakover. Så da kan jeg sette og spole og finne det hvor jeg skal velge å ha. Jeg er ikke sikker jeg skal ha alt jeg har filmet. Så hvis jeg bare skal ha en liten bitte, så kan jeg spole frem og tilbake til å finne uten nøyaktig. Så jeg slipper å sette med musa og trykke meg frem og tilbake. Det er mye mer effektivt. Så hvis jeg nå går tilbake, trykker på space, der skal jeg inn. Fra der skal jeg ha. Så hvis jeg nå trykker på I på tastaturet, så setter han et merke på mitt råstoff. Så trykker jeg på space igjen, tenker jeg. Ok, det var nok. Nå så mye skal jeg ha det jeg filmet. Så for å få det ned i filmen min, så trykker jeg på punktum. Og da detter ned på tidslinja. Jeg kan eventuelt også dreie det ned ved å ta musa og dreie fra vinduet og ned. Noen velger å gjøre det. Så hvis jeg nå spiller av filmen min, så vil dere se at kjempebra film, sant? Så langt. So far, so good. Og så skal jeg se hva mer her. Nå flytter jeg pekeren så at han står på slutten av det klippet. Og for å få han til å snappe til, altså at jeg skal, at jeg vet at det er nøyaktig der, så holder jeg inn i skift mens jeg flytter. Så vet jeg at han er der. For det skal jeg legge neste klipp. Og det skal være et bilde jeg har tatt nært. Trykker på I. Jeg har ikke klart å holde kameraet helt i ro, så jeg må ikke ha med det. Trykker på I på nytt, og trykker på O. Trykker på punktum, så dette er ned. Så nå har jeg to klipp. Ok. Og så skal jeg ha en sommer mer her. Så blir du overrasket. Nei, nå snakker du ser på skjermen. Ok, så nå har jeg tatt opp to ting. Jeg har tatt opp at hun drekk kaffe, og at hun blir overrasket. Men jeg skal ha først bare at hun drekk kaffe. Så da spoler jeg tilbake på klikken. Da trykker jeg bare J flere ganger, så spoler han fortere. Her. Så blir du overrasket. Der skal jeg inn. Sånn. Skal jeg ha det. Og så skal jeg ha, skal vi se. Jo, men det skal ikke ha ennå. Hvor det var forresten, hva det er. Da kan jeg skrive det. Overrasket og kaffe. Så husker jeg det. Og så skal jeg se på det. Der skriver jeg nært. Egentlig skulle jeg ha det inn der. Skal vi se. Nei, ikke. Nei, ikke. Nå må jeg se så skriver. Jeg skal ta touch. Nei, jeg skal ha litt nærbilde av at hun skriver her. Skal jeg legge inn i meldet her. Og da ser dere at hvis jeg skal... Nå skal jeg ha noe innimellom, og da skal jeg forskyve de andre klippene. Så i stedet for å trykke punktum da, så trykker jeg komma. Det ser dere, du kan også velge det der på en egen knapp som heter insert, og da flytter han de andre. Så hvis jeg nå trykker komma, så legger han det imellom. Skal vi se. Men hvis du har den tingen der, så trykker du komma, så legger han seg innimellom da? Ja. Okay. Og nå henger til maskinen med her. Computer. Ok, vi må fortsette her bare noen minutter igjen. På opptak. Og så, ja, nå ser hun ned. Og så skal jeg ha at hun skal...
rør litt på musa. En gang. Da. In. O. Punktum. Henger dere med? Ja. I-O punktum. Og så, nå, overrasket. Ikke overrasket den veien. Der. Sånn. Jeg vil inne skiffer og få den, til å, den her røde markøren til å snappe, altså til å vette at han er nøyaktig på slutten av et klipp. Hvis jeg nå dreier han frem og tilbake, så snapper han ikke helt. Så hvis jeg holder inne skiffer, så ser dere. Så detter han på dem. Så vet jeg at han er på slutten av, eller begynnelsen av et klipp. At jeg er akkurat i klippet. Det skal være nøyaktig. Ok. Så nå skal hun bli overrasket. Hva er det hun blir overrasket over? Vet du ikke hva hun blir overrasket over? Hun blir overrasket over noe hun leser på skjermen. Herregud! Så litt ned. Nei, og så opp. Sånn. Og så har vi telefonen. Nå skal den være ganske nøyaktig. Akkurat når handen skal inn. Sånn. Et kort bilde at hun tar telefonen. Legg den ned. Og så at hun ringer. Og nå ser dere at jeg har laget en film. Det jeg gjør, ser dere at det er i rød linje her. Og det er fordi at jeg hadde tatt opp dette i 30 bilder per sekund, og jeg valgte at prosjektet mitt skal være i 25. Så det er noe feil i mailen, så jeg må gjøre noe, jeg må regne om de her bildene. Og det kan jeg gjøre med å programmet Rendra, heter det. Så hvis jeg trykker Enter nå, så jobber maskinen med å regne ut dette. Ok, da skal vi se. Nå ser dere linjer oppe blitt grønn. Ja. Så da skal filmen, da er den ferdig på en måte regnet ut at nå skal den være i rett format. Dette er jo en dårlig film, det er bare en råkutt, så vi vil gjøre masse med det. Sant? Vi må kort ned på noen klipp og trimme det litt og gjøre den enda tightere. Gjøre den kortere. Vi trenger ikke bruke så lang tid på hver klipp. Det går litt sånn, ok, jeg har skjønt at hun reagerer, jeg har skjønt at hun plukker opp telefonen. Så det kan jeg vise dere det også, før dere får prøve selv. Ok? Ok.